Jeg fikk den! Jeg fikk alle Pokémon som er! Jeg fikk den, ja! Hei og velkommen til en ny Pokémon-video. Jeg er i Frognerparken som vanlig, og det kommer ikke som en sjokk. Og været er fantastisk! Og det er blå himmel, det er deilig. Jeg nyter utsikten. Så har jeg møtt mange, ja, ikke mange nå, ikke så mange igjen da, men det er noen små linselyser her. Så han er ikke linselys da. Men du er der, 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 der og der. Og så var det noe annet. Planen i dag, det er at jeg skal ta og prøve å finne ikke alt mulig av Pokémoner jeg klarer. Og etter hvert, løpet av dagen, så skal jeg møte Spillpappa. Det gleder jeg meg til. Så la oss gå på jakt og så se hva vi finner. Først man finner på Frognerparken, det er en Charmander i 217 kommer på over, og skjermen gikk nesten i dvale. Jeg kaster ballen, og jeg bommer som bare det andre ball treffer, noe som er positivt. Jeg er litt usikker om jeg holder mobilen riktig, som dere ser, men sånn er det. Den hopper jo ut. Skal vi bruke en Great Ball med Berry, eller Raspberry som det heter. Forhåpentligvis så får jeg... Nei, åh nei. Jeg tror ikke dette er min lykkedag, fordi jeg føler at det her hopper ut oftere enn jeg skifter sokker. Men jeg fikk den til slutt, og da blir det ekstra candy og XP. Fordi jeg har lyst til å prøve å level opp til 26, fordi jeg har vært i level 25 ganske lenge nå da. En Gastly i 437 kommer på over. Kaster ballen på første forsøk, noe som er bra. Nå kjører jeg på min Ninebot, så jeg må passe på balansen og se hvor jeg kjører igjen. Men jeg fikk den ikke på første forsøk, det kom ikke som en sjokk. Man kaster på andre forsøk, jeg bommer så klart. Tredje forsøk, åh. Ok. Femte forsøk skal gå litt bedre enn normalt. Eller, jeg vet hva jeg sier. Men uansett, jeg fikk den. Aner ikke hva jeg snakket om. Men poenget var at jeg fikk den, og det er positivt. 150 XP er bra. 3 candy, enda bedre. Så dette er nice. Ok, man fikk en Caterpie i 227 combat power. Og jeg treffer på første forsøk, noe som er positivt. Jeg må passe på hvor jeg kjører, for jeg kjører gresset nå. Men uansett, vi fanger den på første forsøk. Nei, det gjør vi ikke. Hva skjer med det? Ok, den stakk av. Enda bedre. Ok, skal vi se. Klarer vi å gather denne her pokestoppet her? Det klarer vi. Få litt mer pokeballer. Berry, og er det revive eller potion? Jeg husker ikke. Ok, jeg fant en Whittle i 149 combat power, så noen er innenfor. Kaster ballen på første forsøk, noe som ikke fungerte så veldig bra. Andre forsøk, ja, hva skjedde der? Hoppa opp fra hodet, det er morsomt. Jeg bruker jo en helt normal pokeball, sånn er en helt normal. Catcher den på andre forsøk, det er bra. Dette liker jeg. 100 XP, litt Stardust, 100 Stardust, Dust, det er det kanskje heter. Transfer, og et hakk nærmere 25, men jeg trenger nå, oi det var feil. Ok, Starview spawnet langt unna vann, ok. 127 kommet på ved, det er nice, men det var ikke så nice å ikke treffe. Andre forsøk, Dodgen, tredje. Fjerde forsøk, oi se her, fjerde forsøk treffer jeg, nå må jeg bare ta den, solen var ganske rett på her. Så ser du beina til min gode venn Martin, nei da forsvant han. Uansett, vi catcher han, og det er nice, nice, nice. Jeg fikk 110 XP, 100 Stardust, og enda mer candy. Dette er gøy, candy er artig. Og se om denne gymmen der, oi en Charmander. Det må jeg få tak i. Denne her er i 100. Og 97, så det er ikke så veldig bra. Men kastet var mer imponerende, eller hva? Skal vi se, 1, 2, yes! En Paras, eller Paras, 560, og ja, det tror jeg det høyeste jeg har funnet hittil. Skal jeg kjøre en Great Ball med Berry. Og så skal vi se om vi klarer å kaste på første Porsche, noe jeg... Ah, klarte! Woho! Men... Vi har jo en Karma 2 da, hvis jeg klarer å få den da. Åh! Yes! Ok, nok en gang en Charmander 145, når jeg synes at jeg får veldig lave. Jeg vil prøve å sikte for å få over 600, noe jeg fikk for noen dager siden.
Men løkken er ikke her i dag, men nære å hoppe ut. Nå hadde jeg en liten forhåpning at jeg hadde litt flaks, men det hadde jeg ikke. Jeg hører riktig at en geodude har spånet. Vi prøver å kaste den siste her nå. Hvis ikke, så hopper jeg og tar geodude. Ok, great ball uten berry. Klarer Charmander å bli inne? Nei, gjør ikke. Ok, vi prøver en gang til. Jeg har skikkelig lyst på den. Altså, Charmander er søt i seg selv da. Hadde jeg kunne valgt å ha dette her som kjæledyr, så hadde jeg sagt nei, fordi jeg vil ha en Magikarp. Enkelt og greit. Nå fikk jeg den. Så nå skal jeg prøve å finne Geodude. Geoduden var jo ikke så ekstremt stor. Det er 278 kommet på over, men det er jo gratis XP og gratis, hva skjedde med ballen der da? Det er jo gratis, hva skal jeg si, candy, altså 3 candy pluss 1, 4 candy. Et skritt nærmere kunne evolve da. Fordi jeg har neste generasjon evolved, men jeg vil ha den siste da. Hva skjer med at den bare hopper ut da? Eller bommer, sånn det heter. Ok, nå prøver vi igjen. 1, 2, nå blåser det litt. 3, endelig. Endelig, ja, dude. Nidoran. Ikke verdens beste kommet på ved. 233 kaster ballen helt. Men andre treff er bedre, og den går forhåpentligvis inn. 1, 2, yes, nei. Yes, nei. Yes, nei. Jeg synes at Nidoran har blitt mye mer vanskelig å fange. Jeg vet ikke om det er jeg som har skikkelig dårlig flaks, men jeg føler at det er dårlig. Men jeg fikk det til slutt, så juhu! Ja! Jeg har fått en stein i denne fordømte greia. Hør her da. Den sitter et eller annet sted, så da må jeg... Saken er om jeg får den ut da, for den er 14 kilo da. Så det blir spennende å se om jeg får den steinen her da, for det er knirket som bare det. 2 hours later. Endelig så klarte jeg det. Det tok jo så lang tid. Jeg hadde skilt fast en sånn bitteliten stein mellom da hjulet og hjulkapsle eller hva enn der. Og jeg har jo ikke noe verktøy, så jeg måtte gå rundt som en gal og lete etter pinner og sånne ting. Men nå funker den. Hashtag tommel opp. Nå er den her glad. Ja, er du glad. Så la oss lete etter Pokémon. Ja. Jeg skulle ikke ta og bevege meg, men først så traff jeg jo min gode venn Benjamin. God morgen du. For dere som lurer på hvem han er, han er en av de beste Pokémon i Norge. Så sjekk ut kanalen hans, Benjamin Spiller. Jeg kommer ikke til å linke noe her, for jeg har for mange. Men Benjamin Spiller, sjekk han ut. Det hadde jeg satt pris på. I tillegg så treffer vi alltid folk som er linseluser og ikke linseluser. Altid hyggelig. Nå skal vi skru opp litt lys. Jassa, hva heter du? Hans, Ola, Theodor, Johannes, Mathias. Så nevn to gode, nevn to ting du liker med Pokémon. Man får frisk luft, og så er det gøy. At folk er ute og går og ikke bare sitter inne og spiller. Og igjen. Ja, og at det er gøy egentlig. Veldig gøy. Det er for at det er gammel for å komme seg ut, og så er det for noe at det er veldig gøy, aktiv. Det er veldig gøy, og man får barna sine ut. Det er veldig gøy og veldig spennende. Og ja, du, Benjamin, du slipper ikke unna du heller. Så to positive og to negative. Det positive er jo for oss som er høyere level finner sterkere, så har du også community, som er en ganske hyggelig community. Det som er negativt med spillet er jo de spuferne som er i spillet. Så har du de som driver og tar over gymmer hver jævla gang. Det er litt irriterende. En ny Charmander i 403. Det er ikke like bra som min gode Benjamin Spiller får. Men jeg tenker at jeg bruker en berry, eller raspberry som det heter. Og la oss kaste den på... Ok. La oss kaste den på andre forsøk. Noe som er... ja, jeg fikk det til, men... Som mange av dere vet, så er jo denne her veldig, veldig, veldig hissig. Altså, sakten av! Yes, da har jeg spillet litt Pokémon, og jeg tenker å nå møte da selve spillpappa. Og det ser jeg frem til. Han er i Frankparken nå, og jeg skal nå møte han ved Sinnataget. Så skal vi ta og si hei og hå til han. Og så tenkte jeg å ta og avslutte denne videoen her, når jeg møtte han. Men jeg får i hvert fall hilse på han. Så skal vi se om vi ser han. Jeg kan ikke se han akkurat nå,
Jeg skal stå her, og forhåpentligvis så ser han meg. Så dette her, hashtag tommel opp, dette blir bra. Bjørla klippet mitt, så nå får ikke vis mine seere hvor glad jeg var, men det er spillpappa. Hei du! Hei Kasper! Endelig! Ja, endelig! Endelig! Nå recorder jeg! Det er bra. Ja, det er gøy. Ja, det er herlig det. Det var på tide. Vi har pratet oss mye da. Det har vi. Vi har snakket mye og... Og du er jo en kjernekar, vet du, så endelig så får vi møte Kasper. Ja, du skal jo også opp til Nordic Screens i morgen, og det kan bli meget spennende. Ok, jeg fikk en War Troll i 528, det er jo langt ifra bena mens igjen. Men nok om det, jeg kaster ballen på første forsøk, noe som er imponerende. Jeg synes jeg sier mye imponerende. Men catcher vi da, det er jo noe annet. Han klarte å fange en da, noe jeg håpet han ikke gjorde, fordi han fortjener litt dårlig karma. Men jeg fikk i hvert fall bra karma. Jeg fikk den, så er jeg... Ok, det dukket opp en Snorlax. Endelig så fikk jeg nesten 2000, så det er jeg jo inne for. Jeg er litt redd. Fuck deg! Fuck deg! Se på det der! Se på det der! 42 kjempe! Ja, ok. Gråter! Uansett, vi kjører Berry. Ok, nå må jeg konsentrere meg, fordi jeg har litt følelse at denne her kommer stikke av. Så la oss prøve å kaste ball. Ok, jeg brukte opp så klart min ultraball, så vi kjører Great Ball. Og kom igjen, kom igjen. Å, jeg fikk den! Jeg fikk den, ja! Ok, jeg tenkte å avslutte denne episoden for i dag. Jeg håper dere likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen, eller hashtag tommel opp, som jeg pleier å si. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på, eller om du har fått noen kule Pokémoner. Og hvis du ikke har abonnert, så gjør du det, fordi det kan bli en del av linselyser. Så snakkes vi til en ny episode, og la oss kjøre intro. Outro, heter det kanskje. Ok, outro.